Hei, hei, hei. Hei, takk for sist. Velkommen. Velkommen til Wildcard FC. Wildcard FC. Wildcard FC. Det er en podcast om fotball. Hei, og velkommen til Wildcard FC, Norges beste fantasy-fotballpodcast. Jeg heter Martin Sleipnes, og her sitter jeg som vanlig med Christian Wessel. Hallo. I dag har vi byttet ut Jon Roar med en annen Jon. En podcastkamerat. Tidligere samboer, bytryne. Ja, kan spesifisere det med og kommende legende, Jon Kimvik. Hei, hei. Velkommen skal du være. Veldig hyggelig for å være med her. Vi har jo nevnt, du er jo kanskje mest kjent for at du vant runden spillekonkurransen vi kjørte på slutten av forrige sesong. Mm. Du fikk deg en herlig Spania-drakt. Yes. Har du brukt mye? Jeg har brukt den en gang. Men den, det var da jeg tok bilder av deg. Nei, jeg prøvde den en gang til jeg på trening, men den er veldig stor. Den er for stor? Ja. Ja. Så var, du målte den sikkert på deg da du var i butikken, og så tenkte du, alle er så store som jeg. Nei, det jeg tror det var det Torshov Sport fant på bakrommet. Ja, det var det. Den er veldig fin, jeg er veldig fornøyd med den. Jeg har den. Det er et klenodium. Ja. Rett og slett. Kommer det til å bli. Vi må jo bli... Jon Roar er jo i Asia. Hong Kong. Og laget sin egen podcast. Nei, han har jo det med skolen. Og da er du her, som heter Jon. Og det ja. Passer bare helt perfekt. Fordi du er svoren fantasy-mann. Ja, det vil jeg passe. Og så har du en drakt bak deg. For de som ser på YouTube, oi, så har vi drakta bak oss som representerer de lagene vi er på. Men du kan jo bare si det da, for de som er på. Jeg er jo da på Hewlett-Packard. Hewlett-Packard. Du heier på? Tottenham Hotspur. Tottenham Hotspur, vet du. Hvorfor begynte du å heie på de? Jeg var keeper på barneskolen. Ok. Ikke så veldig høy, men jeg var liksom normalt høy da. Ja. og så var det, ja. Og så var Erik Thorstvedt, selvsagt, ja. Den store helten. Ja. Da kunne liksom ikke bli Blackburn eller... Nei, nei. Team Liverpool. Flowers. Nei, så det var Erik Thorstvedt som gjorde det. Har du vært og sett Tottenham Live? Ja, jeg har vært... I London har jeg sett det i hvert fall 4-5 ganger, tror jeg. Ok. I London? Mm. Ja, første gangen så jeg West Ham borte. Ok, hvordan gikk det? 2007. Har du sett Bale? Jeg har sett Bale. Oh. Jeg så Bale som Hasse før Bale ble god. Ja, ok. Han spilte venstreback. Såg dere at han kom til å bli god da? Jeg visste det, så jeg sa til han, og så fikk han på fantasy. Ja. Men i hvert fall første kampen min var i 2007 mot West Ham. Mm. Det var en kamp vi lå under 2-0 til pause, ja. Og så fikk vi ytterligere til 2-2 etter hvert, og så gikk det opp til 3-2, mm. Og så klarte vi 3-3, og så skårte Paul Stalteri på 4 minutter på overtid. Hvem? 4-3. Sa du Paul? Paul Stalteri. Ah, det jeg tror han var fra Kanada. Spiller han på Tottenham eller på West Ham? Han må spille til Tottenham. Okay, det var... har du hørt om han, Martin? Nei, han har aldri hørt om. Det var så gøy da. Wingback. Ja, han hadde ingenting der for å gjøre. Så han plutselig så... Han rota seg bort i det. Ja. Ja. Da var du glad. Tenk, ja, det var et kaos. Har du noe lag du hater? Nei, jeg kan vel egentlig ikke si at jeg hater noe lag, men... Før hatet jeg Bolten. Det var så kjipt lag. Ja. Men, det er jo klassisk det. Jeg føler jeg burde hatt Arsenal, men jeg klarer ikke å hatt det så sterkt som jeg burde gjøre. Nei. Nå er det en ny regel, Martin. Hva da? Hvis du skal ha gjest, så må du ha hatt et lag. Du får okay. Finne på. Ja, da hatt jeg Arsenal. Ja, okay. Ja, men det er greit. Vi har jo pratet veldig mye om hvem som er den kjekkeste i Premier League. Ja. Og jeg kan jo tenke meg, jeg kan bare se for meg alle de som hører på. At de bare vil veldig gjerne høre hvem du synes er den. Det vil jeg gjerne, ja. Nei, jeg har tenkt litt på det. Ok. Nei, i natt, om natta liksom. Litt utradisjonell Kasper Schmeichel. Kasper Schmeichel. Ja, kjekk spiller. Enig der. Ja. Rosenrød kinn, ja. Veldig sånn sunn og... Ja, ser den. Fin den. Kunne vært en skiløper. Hva synes du om Song Hon Min? Synes han er kjekk? Ja, han er ganske, jeg tror han er ganske kjekk, sånn sørkoreansk standard. Ja. Ja. For den standarden, er den annerledes? Jeg vet ikke, det er vanskelig for meg å bedømme, jeg er fra Sør-Korea. Ja. Men jeg klarer ikke helt å bedømme. Er ikke du fra Molde? Jeg mener Ålesund, jeg vet at du er fra Ålesund. Ja. Tuller bare. Bare et kjapt spørsmål, Jon. Mm. Hvis du sier at du spilte i Premier League, tror du at de sørkoreanske kvinner og mennene, for den saks skyld, hadde tenkt at du var en av de kjekkeste? For du er jo en ganske kjekk mann. Ja, vi... Martin er ikke enig. Jeg er enig at du er kjekk.
Til å være sørkoreansk, riktig. Nei, til å være et menneske på denne jorda, så er det veldig fort. Nei, det blir vanskelig å si, for jeg klarer liksom ikke helt å vurdere. Nei, det er personligheten som teller. Ja, vi har dere to, eller du da i hvert fall, har du gjort noen forberedelser til de kommende Double Game Weeks, eller er du en av de som har villkortet igjen og bare kan kose deg denne uka her? Nei, villkortet ble brukt begge gangene, altså begge villkortet ble brukt etter første runde. Ja. Oi. Ja. Altså, du villkortet første... bort fra villkortet runden etter? Nei, altså etter første runde du fikk dra. Ja, i runde to og i runde 20. Ah, sånn, ja. Utålmodig mann. Ja, jeg bare så at det ikke fungerte, og så fikk jeg ganske godt betalt for det rett etterpå, men jeg angrer litt nå. Jeg ser mulighetene. Det er tungt nå. Ja, men har du gjort noen forberedelser da? Ja, jeg fikk inn Lukaku for to runder siden. Ja. Ikke godt betalt da, men... Nei, ikke godt betalt da, men jeg tror det kommer til å bli. Ja. Kommer tilbake en til. Kommer tilbake en til. Og så fikk jeg på Lennon. Han ble benka i forrige kamp. Ja. Min del. Ja, ja. Men jeg har noen stats på han som er... Ja, men, okay, veldig, okay, ja, ok, ok, ok. Ja, så han, han skal inn nå til dobbelt. Ja, ja. Ok, det siste jeg vil prate om før vi bare går videre på det som betyr noe, er jo at du har en egen podcast. Woo! Som du har laget to episoder av, som heter Nuts. Stemmer. Og det er jo en poker. Fortell hva det handler om. Det handler om poker, ja. Ja. Det er en podcast om poker. Ja. Ikke nødvendigvis for deg som ikke har spilt poker, sånn at det begynner helt begynnelsen, eller at det er bare for deg som har spilt masse, men det er prøve å få inn gjester og snakke om poker litt generelt, og gå litt dypt inn på de tingene jeg er veldig god på. Ja, og dere hadde med Norgesmester i poker nå, ja, nå i forrige episode. Det hørte jeg på vei hit. Ja. Nydelig. Takk. Vi hadde Jan-Olof Sjåvik, ja, som ble Norges mester for andre gang. Å, herre. Fikslimit. Det sier litt om hvor god han er da. Ja, han er fryktelig god. Han begynte å spille lenge før jeg begynte å spille poker. Ja, for du ble født. Ja. Det er så kult med poker at samme person vinner flere ganger på rad. For det sier bare om at det er et ferdighetsspill. Mm. Mm. Og jeg lærte nettopp hva nuts betyr. Vet du det, Martin? Beste oppnåelige hånd. Ja, for jeg så... Jeg satt og forvillet meg dypt inne i YouTube-avgrunnen. Og så jeg sånn... Så satt jeg og så på sånne... poker players fighting, var det liksom. Fra... At de kranglet da, over bordet. Okay. Og det med nøtts, det er liksom kutyme da. Ja. At... Hvordan er det igjen? Når du har nøtts... Du slow-roller, ikke nøtts. Ja. Da skal du ikke være en drittsekk, ikke sant? Du viser det fort. Ja. Mm. Ja. Så nei, det var kult å lære litt nytt. Burde du høre på podcasten Dion for å lære enda mer? Det burde du gjøre, og det burde folk gjøre, fordi det var veldig bra. Fint. Snilt. Siste, før vi går videre. Ja, elskling. Stayhard.no. Her er siste uka vi har Stayhard som sponsor. Det er vemodig. Det er vemodig. Ja, det er jo, altså, man blir jo hard. Man tenker jo på Stayhard. Man tenker på Stayhard. Ofte. Mm. Jeg skal ha med et par sko. Så, ja, du er ferdig med dressen din. Den fant jo ut at den lager de ikke i størrelse vessel lenger. sånn har det blitt. Men, så da skal jeg rett inn på Stay Hard etter innspilling. Kjøp noen sko. Ja. Sjekk det ut i hvert fall. Stay Hard nå. Kjapp frakt, rask levering. Ja, billig frakt, var ikke det? Gratis. Gratis. Gratis, masse merker, ja. Sjekk det ut. Vi går videre til runden som kommer. Wait. Vi er tilbake, og runden som kommer. Ja. Første Double Game Week-runden av tre i år. Ja. Yeah. Og de to lagene som har Double Game Week nå, det som er så fascinerende med de, er at de har også Double Game Week i neste runde. Og at de er i veldig dårlig form, kan du si, om begge lagene. Også veldig fascinerende. men vi bare prater om Everton og Palace først da. De møter hverandre i midtuka etter hovedrunden. Everton møter Watford først, og Palace møter Norwich hjemme først. Det høres jo ut som at det her er kamper man kan få mye poeng fra de spillere på de lagene. Du har tatt på Lennon, sier du. Ja, jeg benket han til forrige kamp da. Ja. Det var jo greit. Men jeg tror han kan... Jeg skal se, jeg skrev noe interessante tall. Ja. Ja, han har jo stats, jeg skjønner det. Og det virker som han er fredag for rotasjon også. Ja, altså. Han ble jo flyttet til tieren nå sist, selv om det ja. Ikke fungerte så veldig bra. Men hele Everton fungerte jo ikke særlig bra den kampen. Nei, så veldig dårlig ut mot United. Men han har jo levert, synes du ikke det?
Synes de var gode mot United? Nei, jeg synes ikke de var gode mot United, men det var ikke sånn at de ble grus. De tapte 1-0 mot United. Ja, ja, jeg vet det, men United var jo dårlig de også. Så ja. Begge lagene var dårlige, vil jeg si. United skårer jo ikke mål, nesten. Nei, og, nei. Og kampen før det, så var det 2-0 hjemme mot Arsenal, som... Ja, det var jo... Da var de dårlige, men det var liksom ikke... Det er to vanskelige lag å spille mot. Ja, og det jeg noterte er at Lennon har kun vært fast de siste 7 kampene. Altså, ja. Han har... Kampen før det har han spilt 20 minutter, 15 minutter, og ja. Da får du gjort veldig lite. Ja. Og de siste 7 kampene så har han 4 mål etter sist. Ja. Assist. Ja. Det er ganske stert på slagkampen. Ja, det er ganske stert. Er det noen, Christian, er det noen som er must-haves fra de her to lagene? Ja, det vil jeg si det er. Det er jo åpenbart Lukaku, åpenbart. Som er så must-have som man får det, vil jeg si, ja. Til tross for dårlig form. Og så, du må ha en til Everton-spiller, føler jeg. Og for min del så har det blitt keeperen. Ja. Rett og slett, for han er så sinnssykt billig, og da får du 2 double game weeks på 2 runder. Ja. Utover det, så Barkley synes jeg er helt... Du kan karre deg til noen poeng, men han har blanka så mye. Altså, jeg har aldri sett så mye blanks på en spiller jeg har sjekket ut før. Det er jo forsvarsspillere for Derby og QPR som sikkert har blanket mer, men fra du hadde han og han fikk poeng, så har han jo hatt 49 milliarder blanks, liksom. Ja, så hvis man skulle hatt noen offensiv spiller utenom Lukaku, så blir det jo da Lennon som er det desidert beste alternativet. Ja. Hvem mener du? Har du noen du synes must haves? Ja, Lukaku er jo opplagt. Ja. Men ja, Lennon er jo den jeg har tatt på, så ja. Det er mitt valg. Det er det for jeg å spille ikke hver kamp. Tatt mye av og ja, eller byttet mye på. Irriterende spillere å ha på. Kom igjen, Jelka til 5,1. Ja, vi kjørte jo Coleman i rundeslag, Martin. Ja, det var for at vi hadde råd til det. Det hadde vi råd til, og han har jo tidligvis vært veldig offensiv, i hvert fall tidligere sesonger. Fun men, fact, han fikk 2 poeng i bonus bort mot United. Ja, det sier jo litt. Men Jagielka er jo, vi snakket litt om Funes Mori for litt siden, men det virker som Jagielka Stones er førstevalg. Jagielka er jo førstevalg. Ja. Han er kaptein. Jagielka og Stones. Ja. Men jeg mener Stones påvirker å finne Smore. Ja. Jagielka er jo, ikke sant, som du sier, ja. Åpenbart første valg. Ja, og billigst. Han til 5-1 er fint det, men Robles er jo billigere enn det igjen. Ja. Så det spørs hvor stor tiltro du har til at Jagielka kommer til å score for assist da. Mm. Den tiltroen for meg er minimal, så da velger jeg å gå for det desidert billigste alternativet. Ja, ja, hvis du tenker i backrekka, så tror jeg egentlig at Palace kommer til å score. For det, selv om det taper og spiller hørt stort sett, så, så skårer det jo en del i mål, faktisk. Nei, det gjør de ikke. Med unntak av forrige kamp, så skårer de veldig lite mål. De har slitt sånn... Åh, her har vi en clinch med en gang! Nei, altså, de har jo slitt noe voldsomt med mål. Unnskyldningen var jo lenge at Bolasie var ute, for de skårer jo ikke mål mens han var ute nærmest. Så skårer Wickham noen mål en periode. Men at Crystal Palace skårer mye mål, stemmer ikke. En spiller som skårer mye mål på Crystal Palace heter jo Scott Dan. Er det 5 mål han har? 2 assist? 5 mål og 2 assist, ja. Ja, så hvis man skulle tatt noen sjanser på Crystal Palace-spillere, ja. Så er det 3 jeg ville vurdert, og ja. Det er da Dan som du nevner. Rett og slett fordi han er jo den mest offensive midtstopperen i Premier League nærmest. Mm. Og så er det jo en super crazy punt på Bolasie som har tidligere forrige sesong og i ekstremt små glimt vist at han er god, men han har ikke vært noe særlig på veldig lenge denne sesongen. Jeg vil gjerne komme inn med et innspill til din kommentar til Jonas da. Ja. Palace har gått av banen uten å score kun en gang de løpte de siste 10 rundene. Ja, det var det jeg akkurat skulle til å si. Da dreite jeg meg ut da. Ja, det gjorde du. Hvordan, jeg kan ikke skjønne. Har de det skoet? Gjorde du. Hvor ofte skårer de mer enn etter? De har skåret 2-0-1-2-2-1-1-1-1. Ja, 1-1-1-1. Det er den jeg tenker på da. Men da, det jeg tenker at jeg som regel skårer da. Altså, ja. Jeg tror jeg kommer til å score mot Everton, og derfor unngår jeg forsvaret. Og tenker Lennon, Lukaku. Dette er jo helt... Altså, det er jo helt sinnssykt at de to lagene har 4 kamper på 2 runder. Mm. Ja, det er jo en kjempestor mulighet. Men en ting som jeg satt og tenkte litt på i sted, er at Double Game Weeks lever ofte sitt eget liv. Jeg husker jo fra tidligere sesongen hvor laget har vært utenfor, men vi husker jo Sessegnon da han var i Sunderland. Du fikk masse poeng på Hull-forsvarer en sesong. Ja, jeg fikk dobbelt clean sheet. Ja, Chester fikk jo masse poeng, og Liam Rossendi, altså så...
det å ta sjanser synes jeg ikke man skal være så veldig fremmed for. Fordi, ja, de har ikke vært så god form og så videre, men plutselig så får Bolasie en sånn monsterkamp. Man vet jo ikke. Hvis man vil ha det gøy og ligge langt bak, så er det jo absolutt lov, synes jeg, å ta litt sjanser. Jeg har så lyst til å ta inn Scotten. Han er så jævlig dyr. Ja, det er for at han plukker poeng. Men han slipper alltid inn mål også. Skårer masse mål. Men, ja. Men selv om han skårer, hvis han ikke holder nullen, så er ikke det så... Norwich hjemme da. Norwich har blitt mye bedre da. Ja, men det er nok med Palace da, at det har skårt, det har gått målløs en gang de siste 10 kampene, og så skår det som regel, slipper det som regel inn. Mm. Men det er det eneste laget i topp 4 divisjonene som ikke har seier i 2016. Ja, det er sykt. Og det er jo, da kan man liksom ikke satt på forsvaret. Man kan ikke rettferdiggjøre satt inn på forsvarsspiller, uansett hvor artig det høres ut. Da blir man, da, ja, jeg hadde jo en Crystal Palace-spiller inne i et av utkastene. Ja. Men det er overveldende sannsynlighet for at det blir 4 poeng, ass. Ja. Jeg er med på Lenn. Lukaku Lenn, synes jeg. Ja, den er jeg også med på. Synes jeg, og så synes jeg... Tusen takk tilbake. Ja, jeg kommer aldri til å hente Lenn, men hvis noen andre skal, hvis jeg skal gi råd, da. For ja, men det er, for meg er det en no-brainer, fordi han har vært involvert i mål, og de har 2 lette kamper, altså. Rett og slett. Ja. Og 2 doble runder på rad, så det... Og skal det jo nevnes da at Everton er mye bedre borte, så 2 bortekamper er en fordel, i hvert fall i Evertons tilfelle denne sesongen. Ja. Jeg vil uansett støtte folk som vil sette på en Everton-forsvarer. Vi har gjort det på våre slag. Ja. Jeg kommer til å ha det selv, så... Ja. Vi jobber videre. West Ham mot Arsenal. Jon Roar Solseth. Nei, Jon Kimmig, hva tror du om den kampen her da? Jeg tror Arsenal kan gå på en smell. Ja. Fordi West Ham på hjemmebane har vært helt yes, ekstreme mot gode lag. Ja. Tottenham gikk jo på sin, altså den verste kampen i år, det var jo mot West Ham. Ja, når vi tatt det. Det var så god. Helt ute. Så jeg tror det kan bli veldig tungt for Arsenal. Jeg tror kanskje vi har gjort. Ja, Antonio, vi pratet om han sist, spilte høyreback på nytt. Ja, det var overraskende. Du var overbevist om at han ikke kom til å gjøre det. Ja, de hadde jo høyrebekken, som de har pleid å spille på høyrebekk, og satt jo på benken. Ja. Så det virker jo litt som at Slaven Bilic har såpass luksusproblem på, i den forstand at de offensive spillerne leverer så bra, at i stedet for å omrokere på Lanzini og så videre, så beholder han heller det som har fungert, da, i stedet for å ta en høyrebekk inn i sin naturlige posisjon. Ja, og det her baner vei for Lanzini. Ja. Absolutt. Som er et veldig så godt valg som Paillet, eller? Nei, jeg vil ikke si like godt. Men differensialmessig så er det ganske bra valg. Ja, det er veldig bra valg. Du kan plutselig... Pris. Det er masse millioner på det. Men formen til Paillet er jo helt vild. Så ja. På rundeslag så fant vi ut at... 30% av laget ble forbedret av å helle Talanzini enn Payet. Ja. Så det var derfor vi gjorde det. Men personlig så har jeg Payet. Ja. Ja. Har du noen... er det en spiller som... Neste spiller jeg vil prate om er... Som vi også pratet om sist. Ja. Som ble nedsablet. Det var Sanchez. Nedsablet? Det var vel litt å ta i. Ja, han ble nedsablet. Valget sto mellom Özil og Sanchez, og så ble han nedsablet. Ja, okay. Så bra ut sist. Men det var mot et middelmåde Watford da. Ja. Uansett, det er 4 målinvolveringer på 4 kamper på rad. Ja. Ja. Det her ser ut, altså, det ser jo trollet ut. Ja, og så den dobbelt gameweeken som kommer. Hadde jeg ikke spilt benchboost der, så hadde det vært ekstremt fristende med triple cap på Sanchez. Ja, ikke sant. De to kampene der ser fryktelig bra ut. Ja. Så han har fått det på for meg, altså. Ja, hva du synes? Kanskje ikke akkurat denne kampen her. Nei. Fordi jeg nettopp sa at West Ham kommer til å gjøre en bra kamp, men tror jeg. Mot Double Game Week så tror jeg absolutt at jeg skal få han på. Ja. Men defensivt så har ikke West Ham vært noe skryta av hjemmebane. Så nei. De har sluppet inn 2 mål i snitt i de siste 4-5 eller sånn. Så at Sanchez kan få poeng mot de, det har jeg veldig tro på. Hva med... Når vi prater om de spillerne, så alle som gjør wildcard nå, setter jo opp laget sitt for denne uka her, og for neste uke. Ja. Og så er det jo den tredje spissplassen. Lukaku og Aguero er på en måte selvskrevet, og da er den siste spissplassen. Hvem skal ta den? Og i den kampen her så har du Welbeck, som egentlig var et ganske godt alternativ
frem til han blenka i 4-0-seieren forrige match. Mm. Hva synes vi egentlig om Welbeck? Hva tenker dere om Welbeck? Nei, jeg har jo vært skeptisk lenge, helt til jeg snudde litt etter at han leverte såpass bra som han gjorde da, i forkant av den blanken. Men Arsenal-plassene er såpass verdifulle at jeg bruker ikke en av de på han. Nei, det tenker jeg også. Ja, så Bellerin er for meg selvskreven. Han har skaffet meg 35 poeng på de siste tre rundene. Og Sanchez er jo da også en spiller jeg kommer til å ha, og så har Iwobi imponert meg veldig. Så han er også inne på laget, så da har jeg ikke plass til det. Nei. Har du fått på han? Ja. Ja, det er også en spiller som virker veldig naturlig å ta på hvis man har wildcard. Siden han er billig, og siden han spiller. Ikke sant? Og han har faktisk bedre stats enn både Sanchez og Özil på de siste to rundene. Skåret jeg begge også. Kommer du til å vurdere å sette på Welbeck? Nei. det er fordi jeg har Kane og Aguero. Og Lukaku. Ja. Ja. Ja, det er ikke plass da. Nei, det er ikke plass. Ok, Aston Villa Bournemouth, vi eneste som er å si der er vel... Skal man lykke til? Skal man dryle inn på en Bournemouth-spiller og sette han som kaptein der for å ha det litt gøy? Daniels da, eventuelt. Men hvis du fortsatt har... hvis du fortsatt har Daniels, så hadde jeg vært veldig fornøyd. Jeg så Aston Villa har laget 4 straffer på de siste 4. Så det skal ikke se bort ifra at Daniels får en straffe. Og holder nullen, vil jeg også tro. Utrolig dårlig, egentlig. Lager 4 straffer. Ja, det er ferdig. Ja, på de siste 4, ja. De er jo helt ute å kjøre. Ja, vi bruker ikke så mye mer tid på de. Så 15 mot Newcastle. Mitrovic, nå har han skåret 3 på de to siste. Ja, det er bare en spiss som han har skåret mer. 2 på de to siste kampene. Nei, på de siste 3. Hvem da? Kane. Ja. Han har jo skåret 3 på de to siste. Ja, det er jo... Men Newcastle ser jo ikke god ut. Nei, det ser ut som de kommer til å rykke ned. Og hvorfor de har... Benka Mitrovic, godeste Rafa. Ja. Kan man jo virkelig spørre seg om. Kommer på å score 2 mål. Ja, men hvorfor startet han ikke? Han, på de 29 minuttene han scoret, så hadde han like mange skudd på mål som det Kane hadde. Ja. Altså, og vi har jo snakket litt om Mitrovic, og han er jo den som har hatt størst positiv effekt av managerskiftet. Ville du, altså, hva du synes om Mitrovic? Altså, det, jeg tar vidt at det er ingen andre på Newcastle som er aktuell, utenom Mitrovic. Wijnaldum har en assist på de siste 10 kampene. Ja, det er ikke aktuell. Forsvarsspilleren slipper inn mål. Så. Ja. Problemet er at altså, med Wijnaldum, hver gang jeg ser kamp med Newcastle, så tenker jeg, han ser veldig bra ut. Han kommer til å, han vurderer. Altså. Nei. Og så ser statsa, så blir det nei. Og så, ja, men med... Med Mitrovic, så synes han ser veldig bra ut. Går han? Men det er vel en... hva er det? Er det dobbelt han er involuert? Det er Manchester City og Swansea hjemme. Hvis det skjer noen skade i, hos Kane eller Aguero, eller sånt, så kan det være en... muligheten for en åpning til dobbelt game week. Da. Ja. Han er jo en veldig stor differensial, og... så har han kamp i Gameweek 35. Ja, vanskelig kamp, men dog. Det er Liverpool, ja, så det er en vanskelig kamp. Så, men han er ikke noe dumt pick. Nei. Fordi det, han kommer jo til å spille, og han har jo skåret mål nå. Så... Vi konkluderer med det. Vi må se han andre, jeg tror jeg. Swansea mot Chelsea. Jeg synes det er en helt unnsom kamp, fantasy-messig. Fordi der er det ingen av de som har double gameweek. Ja. Sigurdsson skåret på nytt forrige kamp. Men nå ryker jo han for de som vil ha dobbelt gaming-spillere. Det er jo så mange. Ja. Og ja, man mer er det. Nei, jeg er helt enig i din konklusjon. City mot West Bromwich. Oh. Kevin De Bruyne. Jo, hva du synes om Kevin? Han er rå. Han er rå. Nei, han Aguero så mye bedre ut med han tilbake igjen. Så du kampen? Jeg har sett recaps, ja. Men jeg fikk ikke sett det hele kampen. Nei. Men det er vel... jeg vet ikke om jeg tør å ta han på helt enda. Nei. Jeg synes ikke sitte ser så bra ut. Hadde du hatt wildcardet tilgjengelig, hadde du tatt han på da? Ikke til denne runden her. Nå ser man spiller 90 eller 80.
Ja, vi, for vi, det er not å bene. Vi spiller det her inn før City sin kamp i Champions League, som er i kveld mot PSG, og da tenker han jo skje. Ja, jeg må si om han spiller lang kamp. Men jeg synes han ser, det er fryktelig ekkelt for meg å gå inn i en double game week uten han. Det synes jeg er ekkelt. Ja. Jeg smalt han rett inn, ja. Jeg kan ikke skjønne... Sånn sier Morris. Jeg kan ikke skjønne tvilen. Han hadde 5 skudd på mål på 50 minutter. Mm. Og hvis du ser på City med og uten Kevin og Aguero sammen... Og Silva. De har spilt 7 kamper sammen hele sesongen, de tre. Det er 2 vidt forskjellige lag. Jeg hadde vært livredd for ikke å ha han hjemme mot West Brom. Mm. Ja. Det er mange som har spurt oss på Facebook om Aguero. Hva vi tenker om han? Hva tenker dere om han? Med tanke på pris, og er det vitsig å sette at vi holder på han, sånn som vi gjør? Så lenge du har Lukaku til dobbelt nå, og har... De fleste har vel Kane, antar jeg. Så, av wildcardere så er det vel mange som ikke har Kane. Jeg har sett de fleste lagene jeg har sett er uten Kane. Ja, det har jo... No, men vi har jo ikke wildcardere. Ja. Så jeg ser bare på lag som har ikke har wildcard. Så jeg, jeg ser bare på lag med wildcard, faktisk. Ja, ja, men jeg kommer ikke til å bytte ut Kane, med mindre det er... Nei, han fortsetter å score. Krig. For liksom, uten valgkarten så er det idioti å bytte ut Kane. Ja, for han har kamp i runden etter og så videre. Ja. Men Aguero da, er det galskap å ta han ut nå? Til den kampen her, ja. Når, det, ja, double game week, ja, det er galskap. Altså til resten av sesongen, det er galskap. Da, du må ikke finne på å gjøre det. Nei, jeg tar tilbake spørsmålet. Nei, men jeg har registrert at det er mange som har spurt om det. Ja, han gikk ned i pris i natt. Ja, det er bare fint for meg. Det er færre som har han. Ja. Jo færre som har han, jo bedre, tenker jeg. For min del, da. Nei, jeg kan ikke forstå det. Nei. Det er jo folk som skal ha Lukaku, ikke sant? Ja, de, at det eneste måten å skaffe spilleren på, er å selge en dyr spiller. Ja. Så, nei, hadde det ikke vært for double game week, så hadde han vært åpenbar kaptein for meg. Ja. West Bromwich spiller jo med 10 midtstoppere, liksom. Det er det smaleste laget jeg har sett, og mot et lag som sitter som har Kevin tilbake, de kan jo, og bør jo utnytte det. Blir, det er det jeg tenker 4-0 på en måte. Ja, der, det blir masse corner i den kampen, kan jeg si. Men når man har wildcard da, sett at man setter på Mitrovic i stedet for Aguero, så har man bare bare med på tanken. Jeg blir med. Så har man 7 millioner til overs, eller 6, og en halv, eller hva det er. Ja. Det er ganske mye krutt man får til, ellers vann. Da slipper man å ha Everton-keeperen eller Newcastle-keeperen. Man slipper å ha de her tarvelige spillere som bare er der fordi at de er billige og har dobbelt. Men nå snakker du om en av de mest eksplosive spillerne som har vært i fantasy-historien. Ja, men det jeg også snakker om er en av de spillere som har underprestert mest i år, sammenlignet med hva vi forventet. Det er Hazard, men... Ja, det er Hazard, men jeg sa en av. Ja, jeg skjønner. Ok, men fordi for meg så er det sånn, de oppgraderingene jeg kunne hatt råd til blir bare keeper og forsvarsspillere. Og da er det Smalling jeg ikke har råd til, liksom. Ja. Fordi jeg har, altså, hvis man har råd til Sanchez, Kevin, Coutinho, Payet og Lukaku og en tredje spiss som er all right, så ser ikke jeg verdien i å offre Aguero. Hvis, altså, hadde det vært sånn at jeg ikke hadde råd til 2 av de, og det hadde jeg fått råd til hvis jeg droppet Aguero, så hadde det jo vært på en måte mer relevant, tenker jeg. Ja. Men hvis oppgraderingen er at du får på Chris Dave Smalling, så synes jeg ikke det er verdt det. Chris Dave Smalling? De kaller han for Dave. Ok. Herman de heter Chelsea. Ja, det er en banter da, ikke sant? Ja, bants. Ikke sant. Ja. Da kan man få på en Arsenal-keeper da, til en dobbelt game weekend. Ikke? Du kan ha Cech og De Gea og Smalling og Bellerin. Er vi der at vi offrer Aguero for å få bra keepere? Bare, jeg sier det bare. Du kan ha liksom, det gjør at du kan oppgradere 5 spillere med 1 million, 1 pluss. Ja, men der, Martin, er mye mer med på ditt resonemang. Ja. At man er mye heller nedgradert Payet til Lanzini. Ja. Ikke sant? Fordi hvor mye, altså, hvis du har en billig 5. midtbanespiller, så må du jo ha rota noe jævlig for ikke ha nok verdi til å ha råd til resten av et bra lag. Ja, men nå har du satt på Iwobi. Ja. Plutselig så spiller ikke han. Det hadde... Altså, han er virkelig ikke fast på det laget der. Altså, han er fast, har vært startet i 3 siste kampene, men... Han er jo ikke fast, men han har jo spilt seg så inn i det laget som det er mulig å gjøre. Ja, men han kan fort... Altså, det kan hende at han ikke startet.
To kamper på en uke, ble ble. Ja, min vurdering er at det ikke er sannsynlig i det hele tatt. Hva du synes om Aguero og Ditch tankespillet? Altså, det må jo være i den villeste fantasien, utgangspunktet. Ja, fordi altså, jeg tar utgangspunktet at alle kommer til å beholde han hvis de har han. Ja. Fordi det er det mest logiske. Men hvis man skal, så vil jeg gjort det for å få inn Kevin De Bruyne eventuelt, hvis du ser at han kommer til å fortsette å spille etter Champions League. Og nå har jeg faktisk ikke Bellerin. Nei. Så da vil jeg få inn på han. Han. Ja. Ja. Men jeg ser ikke helt det som et... Ser ikke gevinsten? Eller jo, ser ikke gevinsten, mulig gevinsten, men jeg ser ikke helt at jeg kommer til å gjøre det. Nei. Nei, du har jo ikke wildcard, så du kan ikke gjøre det. Du må jo krige enormt for å få det til, og det er ikke vitsig. Men jeg synes nå det høres ut som jeg hadde vurdert det. Hvis man ligger langt bak. Hvis man ligger langt bak, helt enig. Og du, altså det du går glipp av er poengene på en spiller. Hvis det du potensielt kan vinne til deg. La oss si at du la om formasjon til 3-5-2 med Firmino og Coutinho på midtbanen, som har nydelig løp ut i sesongen. Det er jo en interessant tilnærming da. Ja. Hvis du vil kjøre noe helt annet, og for eksempel kjøre da Lukaku og Kane, eller Lukaku og Martial, eller Mitrovic for den saks skyld, og så virkelig toppe midtbanen, og i tillegg ha litt Smalling, Bellerin, Kolben. Så det er jo en original tilnærming. Mm. Men jeg tenkte på noe om det her med å gamble, altså ta sjansene på fantasy. Det er sånn, man tenker at hvis du ligger greit an, så trenger du ta store sjanser. Ja. Men med mindre du ligger veldig godt an, altså ligger på første plass, så vil du alltid prøve å komme på første plass. Så hvis du ligger rett under første plassen, så vil du ta deg sjansene for å komme på første plass. Ja. Og hvis du ligger langt ned, så vil du alltid ta sjansene fordi du har ingenting å tape. Mm. Så det er sånn, kun hvis du ligger helt i toppen, du ikke tar noen sjanser. Ja. Ja, jeg hadde spilt, det er forskjell på å ligge på andre tredje da, jeg har spilt mye mer konservativt enn sånn som jeg gjør. Ja, men i prinsipielt. Jeg skjønner altså, poenget. Hvis du har to runder igjen for eksempel, og ligger 10 poeng bak, så må jeg liksom bare, jeg må gjøre noe annet enn den personen som ligger første plass. Mm, makes sense. Det blir spennende å se nå. Nå skjer det jo mye. Ja. Jeg så en sånn litt sånn matematisk tilnærmelse til disse nye chipsene. Ja. Hvor han regnet ut hvor mye det faktisk utgjør. Mm. Og det er jo litt mindre, kanskje, enn man har inntrykk av. Ja, ja. Det er jo drømmene. Det er jo drømmene. Dette er litt sånn kjøpe lotto når det er stor jackpot. Så før vi avslutter kampen her, så er det noen City-forsvarsspillere du vurderer, Jon? Nei, heller ikke egentlig. Enn du, Kristian, som har wildcarden? Nei, jeg har sett litt på det. Mm. Og jeg synes Otamendi er for dyr. Ja. Og klisjé er rotasjonsrisk. Ja. Kolarov også. Kolarov også, og Sagna og Sabaleta. Ja. Mangala har jeg ikke lyst på. Så nei. Hvis du skulle ha noe som helst, så er det Hart som er tilbake der. På vei tilbake. Ja. Okay, altså, jeg spiller mot PSG, så jeg. Ok, ja. Sunderland Leicester. Her blir det vel 1-0. Ja, sett penger på det er mitt råd. Ingen av lagene har dobbelt neste runde. Ja, jeg har beholdt Simsen rett og slett, for han er så billig, og de holder nullen hele tiden. Mares at han ikke skårer den. Mares og Vardy, de er det bare å skippe ut for de som har muligheten. Så lenge det blir 1-0 hver kamp, så ja, det er ikke bedre alternativ. Ikke sant? Jeg vil takke Mares for en veldig fin sesong. Det har vært fantastisk å være med på den algeriske prinsen sin reise. Algeriske? Ja, jeg vet ikke. Algerianske, hva vet du hva man sier? Jeg vet ikke. Men det har for meg vært det mest interessante dilemma med valgkaret. Mm. Dropper man spillere som Kane og Mares? Ja. Og gønne på, som jeg har gjort. Ellers er det jo mange også som har beholdt de to. Og det er jo de to som har gjort best denne sesongen. Ja. Så jeg er ikke veldig, veldig sikker på at jeg har gjort det rette valget. Men tiden vil vise. Liverpool mot Stoke, Jon. Coutinho med more assist. Liverpool, ass. Det så veldig god ut mot Tottenham. Ja. Coutinho kunne skårt 2-1. Burde skårt, Sturridge burde skårt. Ja. Coutinho er vel det eneste jeg vurderer nå. Ja. Men jeg synes ikke det ser så bra ut som utenom den siste kampen da. Det er jo det at de har et høyt toppnivå, og at de har dobbelt. Ja. Og drømmene.
Ja, men så har du har ikke wildcardet eller bilkortet. Så jeg må prioritere andre plasser, da tror jeg det blir det andre laget, Arsenal og ja. Ja, for de har liksom ikke så juicy kamper i den. Jeg rekker bare å gjøre to bytte. Det eneste som er fint med Liverpool-spillene er at de har du trenger ikke tenke på dem. Tar du inn, så trenger du ikke tenke på de resten av sesongen. Det er sant. Ja. De har to doubles igjen, og fin kamp i runde 35, hvor de spiller hjemme mot Newcastle. Ja. Så Mignolet var min første valg på keeper fremover. Ja. Og så kommer jeg til å ha en forsvarsspiller. Der er det... Jeg begynte med Klein, nå har jeg havnet på Lovren, faktisk. Nei. Det er jo selvfølgelig begrunnet med noe. Lykke til med det. Ja, nei, han har jo vært mye bedre enn alle de andre forsvarsspillerne til Liverpool de siste fire. Ja. Du ja, ser det veldig lurt. Ja vel, nei, jeg, hvis du tar lov igjen, så synes jeg det er greit. Ja, det er greit. Men og at Coutinho har 5 2-siffrede poengscores til tross for en veldig skadeskutt sesong. Mm-hmm. Så, og Firmino er visst nok ikke klar nå mot Dortmund heller. Nei, han var med på flyet. Ja, men den hamstringen er, ser ikke bra ut, eller leses ikke bra ut. Men han Firmino, når han er fresk, da må du vel... Ja, han ser... Ja, hvis han får spille den rollen han har gjort før da, ja. Det kommer an på det. Coutinho blir jo flyttet da, frem nå. Men rollen har ikke hatt så mye å si som vi trodde da. Vi spekulerte jo at han kom til å droppe ettersom Sturridge og Coutinho var tilbake, men han har jo vært den som har levert desidert best for Liverpool-angrepet. Men da er det greit å doble opp med de to, er det ikke? Hvis jeg kunne valgt, hvis begge var friske, så hadde jeg valgt Firmino. Jeg vil ikke doble opp. Nei, er det for mye? Generelt liker jeg ikke å doble opp midtbanen. Nei, okay. Fra lag. Okay. Dette kommer fra en som har tripplet opp i fortiden, det funker sjelden bra. Ok, er noe med Meier da, vi, hvem er det, altså Lovren, jeg vil jo heller godt for Sako, som virker som en mer bankerspiller å ha på laget, som spiller fast i større grad enn Lovren. Jeg har følelsen på at Skertel kan komme og ta Lovren sin plass. Ja, nei, det er bare det jeg har lest, at det ikke virker sannsynlig i det hele tatt, og han er jo billigst. Fordi Sako, nei, Skertel var helt forferdelig siste kampen han spilte, og Lovren har spilt bra. Ja. Så, men det er klart... Du har jo et poeng i den forstand at Sako er nok mer nailed. Ja. Så det er litt en sjanse på Dejan jeg tar da. Ja. Har du noen Liverpool-forsvarsspillere du... Ja, det blir Klein da. Klein, ja. Ja. Dyres, men han også plukket 40 poeng. Ja, han plukket en del poeng. Ja. Så, og hvis han får på muligheten, så er han god på innlegg. Mm. Men apropos Sako, han ser så syk ut når han spiller fotball. Ja, jeg vet det. Han ser så sprø ut. Han vil ha ballen, men han vil liksom ikke ha den likevel. Jeg ser for meg han og han tidligere Tottenham-stopperen, han Kirkesh, ja. Sammen. Det er begge to har den samme stil. Liksom, det er to som har stoppet på her, det har vært det beste. Det er uferdelig å ha på laget sitt. Ja. Men Sako står for mitt desiderte favorittøyeblikk i fotball denne sesongen. Ja, det er den vinen hvor han møter på Les Matuidi langs gatene i Paris. Kjører på skuter. Kjører på skuter, kjører forbi han og sier han Blaise, Blaise, Blaise! Blaise! Og så blir han Blaise ganske redd, fordi han tenker hva er det som skjer nå? Og så gir de en sånn bro-man med handen. Og verdens største smil. Han ser ut som en utrolig morsom fyr. Ok, vi tar siste kampen. Rundens siste kamp. Tottenham mot United. Yes. Hva er du redd for denne kampen? Hvordan har historien vært mellom de her to lagene egentlig? Det har vært historisk sett forferdelig for Tottenham. For Tottenham, ja. Ja, for mitt lag, Tottenham. Ja. Det var sånn generelt forferdelig. Ja, ja. Ja. Siste 49, det ble 5-10-34. Hæ? Hva sier du nå? 5-10-34. Altså, dere har tapt 34? Ja. Tapt 34. Oi. Og vunnet 5. Det er forferdelig stats. Så vi håper at det blir 6-10-34 nå. Men, det her er jo historie. Ja. Og Tottenham ser jo ut som et helt annet lag i år. Ja. Så, og Tottenham skårer 1,78 ja. Per kamp. Slipper inn 0,78. Og så skårer United sånn 1... Hva er det? Jeg skal sjekke tallet her. 1,20... Mye mindre. Man kan mindre. Ja, det skårer 1,19 på bortebane og slipper inn 1,25. Så ja. Slipper inn mer enn det skårer på bortebane. Ok. Tottenham må jo på en måte vinne kampen der, skal de ha håp om ja. Gullet. Ja, jeg lovte egentlig å ikke diskutere gullet før. Det må du gjøre. Men, hvem lovte du deg til? Deg selv, eller morgenen din? Ja.
til alle. Nei, jeg har, for det har mange kompiser som har som spurt, har du troa på? Ja, har du troa? Nei. Nei, det har jeg ikke. Men jeg tror på at Leicester snart må få noen marginer mot. Ja. For det har snublet seg inn til 1-0 i 4 kamper. Mm. Og det kunne fort vært uavgjort å tape en del. Og jeg tror vi slår United ja. På søndag. Det store spørsmålet med kampen er jo egentlig, skal man beholde Kane og Ali i disse double game week-tider? Jeg kommer til å beholde Kane, fordi jeg har ikke villkortet mitt. Men er det... Hva ville dere gjort? Hva ville du gjort, Kim? Jon? Kim Jon? Jon Kim? Jeg kommer ikke til å bruke bytta min på de spillerne. Nei. Jeg har jo ikke både Ali og Kane. Men ja. Jeg kommer til å beholde det. Ali er fordi han er så billig. Ja. Og jeg spiller nesten spiss av og til. Ja. Og... Ja, så bytta mitt vil bli brukt en annen plass, Sigurdsson, for eksempel. Ja. Hva du tenker, Christian? Nei, Kane hadde jeg nok beholdt både hvis jeg ledet og hvis jeg ikke hadde wildcard. Ja. Jeg tar rett og slett en sjans med å bytte han ut. Kalkulert risiko. Mm. Litt det samme med Ali. Men det jeg synes er mest interessant i den kampen er jo den bakre fireren til United. Mm. Det er jo så vanskelig å finne en forsvarsspiller derfra til doublen da, som ikke er Smalling. Så det er jo snakk om Darmian, men han kan miste plassen til Varela eller Valencia. Ja. Så er det Blind som er klasse. Ja, han kan jo det. Ja. Jo, det vet du ikke. Jeg er helt 100% sikker på det. Det er akkurat som Lovren da. Det er din Lovren det der. Nei, det er ikke min Lovren. Jeg bare, han har jo startet, han har spilt hver kamp utenom det ene han ble skadet. Så jeg kan ikke se for meg. Han har blitt masse byttet ut før 60 minutter. Ja, blitt byttet ut, men han startet jo kampene for det. Jo, men hvis han blir byttet ut for 60 minutter, så hjelper jo ikke det så mye da. Men vil du virkelig ha på en United-forsvarsspiller nå? Ikke til denne kampen, men neste kamp. Jeg snakker om dobbelen. Neste runde, så hvis jeg hadde hatt wildcard, så hadde jeg definitivt pumpet inn en United-forsvarer. Ja, benkene rett og slett, for jeg tror Tottenham vinner den kampen. Tottenham skårer den kampen. Ja, det gjør de nesten garantert. Men ja, jeg beholder ikke Kane, men det er mange situasjoner hvor jeg hadde gjort det. Ja. Alle og sånn vet jeg ikke om jeg hadde beholdt, altså da hadde jeg heller tatt sjansen på noen av de som er dobbelt. Ja. Ja, det tror jeg egentlig er også. Bare ikke Lennon. Ja, helst noe annet enn Lennon. Åh, Lennon, han skal inn på min. Helt mål. Tusen takk. Takk. Tusen takk. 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 Hot top picks. Jeg har 5 dilemmas. Åh, så deilig. Ja, kjør da. Vi går kjapt gjennom. Scott Dan eller Coleman? Scott Dan for meg. Coleman. Scott Dan for meg også. Ja. Det er de målene der. 5 mål og 2 assist. Det er jo midtbane, dårlig midtbanestats. Ja, det er faktisk. Ja. Det er dårlig midtbanestats. Det er 5 ganger så bra som Hazard i år. Ja. Nei, Hazard har... Ja, helt sinnssykt. Ja. Helt sinnssykt. Tenk hvis Dan skårer begge to, da. Ja. Det kan skje, vet du. Det kan skje. Triple Captain Dan. Hvis du treffer på den. Herregud, det er mye poeng. Ok, Len eller Bolasie? Ingen grunn, vi skulle ikke grunn gi det. Nei. Nei, ok. Nei. Det skal være litt kjapt. Hvis du har noe brenner. Nei, så Pelle slipper alltid en mål. Hvis du har noe brenner du vil si, så det er det bare det. Ja. Pelle slipper en mål uansett. Ja, ja det er et godt poeng. Lite klinskitt. Det er bare, det er for å score mål. Det er for å hente han. Watford skårer nesten ikke mål. Og ja. Everton. Ja. Ja, det er sant. Se bare. Men Coleman har... Nå kan jeg skifte til Coleman. Nei, jeg skifter ikke til Coleman. Okay. Jeg står. Men jeg liker målene. Jeg liker å leve drømmen. Len eller Bolasie? Ja, det blir jo Len da. Len? Det blir Bolasie for meg. Bare fordi det er Len. Det er bare fordi det er Len, du. Ja, du har jo hatt den i klubben din, Jon Kimvik. Du burde jo vite hvor forferdelig greier det der er. Ja, men det var 4 mål på 7 kamper. Siste, 7. Ja, så. Det er så bra det. Stinkas. Jeg tror han må skåre om 1 mål på 2 kamper. Han gjør det. Han jeg gjør tror det. Det er flaks på samme måte som Tim Sherwood karret seg til managerjobber i 3 sesonger. Det er flaks. Ok, hvorfor tar du Bolasie da? Jeg tror det er Len. Nei, fordi han har toppkampene til enden, så har han fått henholdsvis 18, 21 og 15 poeng. Ja. Så hvis han først klikker, så har han tendens til å klikke noe jævlig. Ja. Det er ikke mye 5 poengere. Det er liksom... Tror du han blir å klikke på Crystal Palace sånn som de er nå? Nei, men jeg vil heller ha den eventuelle oppsiden til Bolasie enn flaksmål til enden. Nei, vet du hva? Vi går videre. Coutinho eller Firmino? Coutinho eller Firmino? Med forbehold om at begge er friske, da. Ja, gitt at begge er friske, begge starter. Da tror jeg faktisk Firmino først. Firmino først. Ja, jeg tar Coutinho.
Sier du bare fordi... Nei, jeg sier Coutinho fordi jeg synes... han har levert godt. Han har høyere snitt enn Firmino i år. Og ja. Hvorfor ikke? Jeg må si jeg 100% satt på Coutinho i ballkarlaget mitt. Ja. Mm. Så du sier Firmino. Ja, eller det er jo forutsett at begge 100% ja, ja, selvfølgelig. Og, men da vet vi heller ingenting om rollene på banen. Nei, de spilte jo sammen mot Aston Villa borte. Over til 6-0. Så det var ikke en representativ kamp, egentlig. Det blir jo spennende. Vi får jo se nå på, i morgen da, på torsdag. Så får vi jo se de. Kanskje. Ja, da, hvis ikke Firmino er med da, så er han jo ikke frisk nok til å ha på valgkarlaget sitt. Nei. Nei. Nei, ok. Welbeck eller Martial? Det blir Martial da. Veldig enkelt Martial. Ja. Toppscorer United. Ja, Ta straffer. Ja. Det, jeg har tenkt litt på det her i siste. Det er mest det at når kampene kommer så tett, så har Arsenal Giroud på benken. Mm. Mens United har ikke noen til å ta over for Martial. Ja. Nei. Så da ble det Martial egentlig for og meg. Og de to kampene... Ja, altså United synes jeg har ganske vanskelige kamper utenom i 34. Ja. Mm. Men de to kampene i 34, du kan jo ikke be om noe bedre. Nei. Ok, siste. Kevin De Bruyne eller Silva? Det er det enkleste hot topicsen jeg har hatt. Så enkelt for deg? Jeg er så Kevin. Kevin? Okay, ja, vel. Nei, som sagt, du må se han den Champions League-kampen, altså. Ja. Altså se, Men hva er det du er redd for? Han spilte jo... 45? Nesten, ja. Og det, ja, rett tilbake fra skade, 45. Får han litt smell nå. Spiller han kanskje 45 neste kamp. Mm. Da vil jeg heller ha Silva i 90, altså. Ja, det er absolutt et... Det er litt, altså det er hovedsakelig, så tenker jeg Kevin, men... Ja. Du ville heller ha Silva i 90 ja, enn sant, Kevin i 65. Noe. Det er som en dobbelt gameweek mot en enkel gameweek. Ja. Jeg er litt uenig der, fordi på de 45 så viste jo Kevin at han kan score i motsetning til Silva. Skår jo ikke. Skårte jo forrige match. Begge skårte. Ja. Han hadde altså matchen for det, og så hadde han assist nå. Han har mye assist, men han er jo ikke målfarlig i det hele tatt. Ja, altså, hvis du ser... altså skuddstatistikken sammenligner de to. Kevin er jo mye mer sannsynlig til å score enn det Silva er. Det er sant. Ja, det er sant. Silva har 11 assist til noe i år. Ja, hvor mange mål? Ett. Nettopp. Hva er det jeg mente? Burn på meg. Men? Jeg vil heller ha en spillerspill 90 minutter. Hva du sier? Ja, det er liksom det som er hovedpoenget da, for min del også. Må se han om han er frisk til å spille 90. Ja, det er i hvert fall kjempegreit for meg å sette brenn inne med Silva nå. Det kjenner jeg litt at det er helt greit. Ja, når man ikke har valgkart, så er det veldig greit. Ja, det er kjempegreit. Ok, vi skal videre til rundens spillere. De beste tipsene om hvem man burde ha på laget. Hunt. Det er vel det som er det smarteste valget. Godt poeng. Nei. Jo, det tror jeg. Nei. Hæ? Hvordan går det an? Dette er spennende. Rundens spillere. Vi starter med kaptein på Fantasy Football Scout, som er et verktøy veldig mange bruker. Der har Lukaku 80% av stemmene. Det er sjeldent man ser så... Ja, jeg har ikke sett det egentlig, så mye. Så vi kommer alle sammen til å si Lukaku, vet jeg, fordi han har dobbelt, og det er et selvfølge. Ja. Hvem er viskaptein da? Pelle, min el. Pelle. Oh. Hjemme mot Newcastle. Hør på han da. Ja, ja. Debuterer som gjesteprogramleder og drar til meg litt ja, av Pelle. Ja, det er fint det. Jo, men det var ikke noe kritikk. Men jeg bare sier det her, du går ikke stille i gangene. Nå er det Europa. Jeg tror det, altså. Pelle, ja. Ja, ok. Det er fint den. Det ser bra ut. Det er bare synd at han... Det er kun her han er aktuell, siden han ikke har noe dobbelt eller noe foran seg. Men han har en veldig fin kamp. Han har jo Villa i 35. Ok. Så jeg snuser litt på Pelle, bare sånn, for å snuse på. Hvem du sier da som vice kaptein? Det blir han jeg skrøt. Og Gero? Ja, hvis det, ja. Overrasker meg ikke. Nei. Dina, Martin? Nei, vet du hva? Jeg smell på med Lennon. Nei! Jo. Nei, ja, da, dobbelt gaming. Dobbelt gaming mot to skytlag. Ett mål, og da er det en bonus. Og det er to spilte kamper. Nei, vet du hva? Det der blir altså, okay, han blir min viskaptein som for real på, når jeg setter opp kampen. Ja, men det er han for meg også, ja. Også på laget. Jeg er helt sånn galskap på. Det blir en flaske vin. Jeg føler vi må vedde litt her. Ok. Det har jo vært etterlyst på pagen også. Ja, hva du vil vedde om? Jeg vedder en flaske vin på at Lennon ikke skårer i dobbelen. Jeg ved det mot. Ja. Ok. Bra du tok den. Tar du den ikke? Ja, men nå har vi et bedre mål gående.
det er nok. Ja, du må være med på veddeballen, da er du feig. Nei. Nei, altså. Du må jo være med hvis han er din visekapper. Altså, det er jo kjempeoppside. Vet du hva jeg sier? Nei. Et to assist. Er det greit i stedet for et mål? To assist? Ja. At to assist tilsvarer et mål? Ja. At han ikke får to assist over to, eller i samme kamp? I runde 33. Så tipper han for enten to assist eller et mål. Det er min... Det må være i samme kamp hvis det skal være to assist. Nei. Nei, det er det som er hele poenget mitt, at han kan få... Ja, ok, vet du hva? Det er greit, jeg tar den uansett. Ja, fint. Ja. Avtar det. Ja. Jeg får si hva som... Det blir 100 kroners flaske, det blir ikke noe dyrt. Ja, kjøper... Kommer du på grens å vinne? Kommer... Men, okay. Det, ja. Ok, vi jumper videre til differensialspiller. Jon... Hvem er din differensialspiller? Nei, det var da Pelle. Det var Pelle? Ja. Ja, ok. Så, så jeg brukte han opp. Ja, men det er greit. Men det var hovedvalget mitt, så var det Kevin De Bruyne. Ja. Såklart. Han er en av fem eller noe. Kevin De Bruyne. 5,5. Ja. Ja. Ja, det var det. Lite. Ok. Jeg er godkjent. Ok, hvem er din differensialspiller, Christian? Mitrovic. Mitrovic, ja. Men igjen, Kevin er nok... Nå har det liksom sagt litt allerede. Så ja. Mitt alternativ er Mitrovic. Ja. Mm. Ok. Du da? Kevin. Ja. Ja. 5,5 er jo... Det er så lite det. Det er så lite, og de kommer til å bli kjøpt av så mange, så... Jeg tenker at det er en god spiller å ha på laget sitt. Poengmessig, tenker du, eller? Hæ? Poengmessig, eller? Ja, poengmessig. Ja. Ukens billige spiller, den spilleren som ikke er så dyr. Christian? Iwobi. Iwobi, ja. Det er to mål på de to siste, bedre stats enn Sanchez og Özil. 4,5. Og jeg er veldig sikker på han starter neste tre kampene. Ja. Nei, gode argumenter der, der. Ja, det blir jo litt hakk i plata da, men Lennon. Lennon, jeg har også Lennon her. Ja, og så Gale på en god andreplass. Dwight Gale? Nei! Nei, jo, nei, nei. Han skår til sist. Han skår til sist. Ja. Wickham skal da. Lol. Det er han som kommer til å starte, sannsynligvis. Ja. Hadde vært ute. Palace double game week. Norwich hjemme. Norwich hjemme. Der er de Palace skårer, som sagt, men jeg slipper oss inn. Ja. Så, ja. Jeg tror han kommer til å putte... Ja, men det er ikke så dumt. Er det en liten flaske vin på... Jeg er så med på hva du måtte ønske av veddemål på Dwight Gale. Ok. Å, herregud. Ok, hvis veddemålet er Iwobi eller Gale, hvem får mest poeng? Ja, og vet du hvor mange mål Dwight Gale har skåret denne sesongen? Jeg tør ikke å høre det engang. Det er ett. Ja. Et blir det to da, etter... hvor mange mål okay. Iwobi skårer? Vi dobler ned Iwobi mot Gale. Det er jeg så sykt med på. Selv om Gale har dobbelt. Ja. Det er, ikke, det er jo litt av poenget. Ok, så har vi to veddemål da. Ja, to flasker vin. Eller, men hva er veddemålet da? Kan vi kalle det en dunkvin da? Dunkrødvin. Altså, sånn som jeg skjønner det her nå, så ja. Er veddemålet, du tror Iwobi blir å score mer poeng bort mot West Ham, enn du tror han Gale blir å score nei, altså, i neste gameweek. Total poengsum. Gale på to kampene i gameweek 33, mot Iwobi sin. I 33. Ja. Ja, ok. Ja. Ja, det her, det er ikke altså, gratulerer Jon med takk. Å få gjort et godt bett. Det kan ikke jeg begripe at... Ok, det blir spennende neste... Det er en assist på Iwobi, så har jeg vunnet det bettet. Det blir jo ikke mer enn 4 poeng på Dwight Gale. Det er ett mål hittil da, på 500 minutter. Han skårer ett mål hvert 500 minutter. Det er ikke bonus, faen, han får ikke noe bonus. Har du sett hvor dårlig Dwight Gale er? Vet du hva? Ja, men uten Wickham og Adebayor, så må han gjøre noe. Det som skjer nå, Christian, er at du hyper deg selv opp, og så kommer du til å se enda større idiot ut når Gale blir å score de to målene. Ja, vet du hva, det tar jeg med glede. For de som følger det tipset å få mål fra Gale, så skal jeg ønske de alt godt. Ja. Men altså, det er ikke et tips som å få han på. Men nei. Det er jo et billig spiller. Ja, det er jo en billig spiller. Men billig spalten er jo tips til ja, altså, hvis du har... Du sa jo Len først da. Så, ja, Len først. Var det jo opprinnelig tips. Og Len er mitt tips. Men jeg gleder meg til... Det blir spennende. Jeg skal se begge pelleskapene. To flasker vin da, ja. Til meg. Fint. Ok. Ukens donk. Det er som en av mange som kommer til å prestere dårlig denne uka. Der synes jeg det er betimelig å ta en double game week-spiller. Ok.
Ja, det er litt sånn i tråd med sånn jeg synes dankespalten skal være. Det skal være raust og røslig. Får du bare gjøre, ja det gøy. Får jeg. Det Barkley. Barkley, ja. Det 34% som har han, altså. Ja, det helt. Det så sinnssykt. I helvete. Men han får mye poeng da, altså totalt sett. Han har fått mye poeng. Totalt sett, ja. Men ikke de siste 13 rundene. Det gjelder han i de 5-6 rundene han får poeng. Ja, hvem er du sier da? Jeg sier Øzil. Jeg sier også Øzil. Oi, oi. Helt naturlig å flytte Øzil over til Sanchez. Ja. Barkley har tross alt 2 kamper for poeng på, så det veldig modig av det. Jeg føler at en successful donk da, at han får 5 poeng eller mindre på over 2 kamper. Ja, 4 poeng eller mindre. Ja, en clean sheet poeng tar jeg. Det er ikke å treffe. Nei, jeg er med på det. 5 poeng, 5 poeng eller mindre, da har du gjort en god donk. Ok, ja. Ja. Spennende. Så man bare unngå at min donk får assist, så får han mindre poeng. Hva, ja. Det det som altså, derfor det så modig å ta en double game week da. Ja. Fordi det skal bare unngå at han innspiller for en assist, så får han 2 poeng. Vi er kommet til veis ende. Før vi runder helt av, så er det farvel til Stay Hard nå. Det var fin tid når det ble. Fin reise. Dere er hjertelig velkommen til å få oss til å prate om Stay Hard nå flere ganger. Gjerne. sjekk det ut, Stay Hard nå. Kjapp frakt, rask levering. Men gjerne gi meg godt tilbud på et par sko også. Ja. Med en dress i den størrelsen. Ja. Fiks ny dress, takk. Tusen takk, Jon, for at du var her og tok Jon sin plass. Veldig hyggelig å få være med. Veldig hyggelig. Ja, hyggelig å ha deg her. Takk. Tusen takk, Christian. Jeg vil bare sende en hilsen til vår sønn fra en annen brønn i Hongkong. Jon Roar Solseth. Sønn fra en annen brønn? Ja. Har du aldri hørt det før? Nei, det rimte. Det var der jeg var. Ja. Ja. Det har vært rart uten han, men fint med deg. Ja. Ja. Tusen takk for at du har hørt på, og så ses vi. Lykke til helga. Ses vi. Ha det! Ha det! Ha det! Monster.